Jeg skyndte meg så godt jeg kan. Det har vært ja, uplanlagte ting som vanlig, da. Skal vi se, er dette i orden? Det tror jeg, da. Vi må liksom gjøre det litt sånn, ja. Ja, dessverre. Vi får se, som jeg sier. Kanskje vi kan gjøre det litt annerledes. Ja, men det tar tid. Uansett hvilke tanker som finnes der. Ja, jeg tror vi gjør det sånn. Er du AFK kanskje nå, så er det greit. Jeg tar jo med meg sengen uansett. Det blir ikke lett om jeg plutselig får besøk nå, altså. Jeg har på sett og vis et illegium, men likevel, det er greit om det ikke blir for mange levende folk her. Ja, det er det jeg liker å surprise dere med. For det er ikke sånn som dere tror, og blablabla. Det begynner å bli noe her. Kjennes halvtrygt å gjøre dette her. De kommer sikkert til å se meg, selvfølgelig. Og så tror jeg bare så vidt jeg gjør det sånn der. Så kanskje jeg gjør sånn der med det siste. For ja, det er jo det som er fint, så kanskje jeg heller gjør det. Da må jeg uansett ha mer. Da får vi se hva jeg får til med det her. Sånn. Oi. Har vært det for mye? Nei, jeg tror jeg vil ha det sånn der. Men at det kanskje ser sånn ut rundt omkring. Bare for moro skyld. Da ser vi med en gang at jeg trenger litt mer. Ja, det tror jeg da. Så må vi selvfølgelig få til dette her, for ja, vi har dyr som hopper lett ut. Og se hvor langt det kommer dette her, da. Det er derfor jeg liker dette her, at det liksom ser sånn ut. Jeg trenger litt grann til, selvfølgelig. Det er veldig gøy å måte dette her. At det er sånn det funker, liksom. Det har ikke alltid vært sånn, tror jeg, i Minecraft. Jeg er veldig usikker på det, faktisk. Men nå er det i alle fall sånn, så her skal det være dyr, og det skal være sånn der grei. Så får vi se om det rekker. Det tror jeg neppe. Så hagen her blir ikke så stor på grunn av butikken og sånn, men jeg tror det blir veldig gøy å ha enda et sted hvor butikkene samles, og at det er et sted som ikke legger heavy. Det sier seg selv at man ikke orker å ha noe på et laggy sted. Nå trengte jeg en, to. Jeg trenger bare to, da. Hva er det jeg har plukket ut nå? Jeg visste ikke at jeg hadde... Hæ? Sandstone. Å, jeg visste ikke det. Vi skal bare... Men det er klart at vi får ovenbedrøvet for mye sånn, da. Jeg lurer litt. Ja, jeg tror vi får gjøre det sånn, så blir det veldig rart. Sånn. Å ja, så det var sånn, sånn. Det visste jeg ikke. Vi skal uansett ha dette her også. Vi skal grave. Får håpe at det går greit denne gangen. Selvfølgelig skal vi ha et vattenhål. Jeg har ikke spurt. Da tror jeg har vært veldig AF av som K. Men det er greit noen ganger. Tror dette her skal også få lov til å bli sånn der. Og så var det jo selvfølgelig snakk om disse her. Da må det jo bli noe sånt. Og så 1, 2, 3, 4. Det blir noe sånt nå her. 1, 2, 3. Så jeg skjønner det, for jeg vil ha det i bakken denne gangen. Noen ganger er det veldig greit, egentlig. For det kan bli vanskelig ellers. Jeg skal bare gjøre dry først. Sånn at vi har lys her inne. Vi har jo alle froglights, egentlig. Sånn, ja. At vi finner på å få det til sånn her også. Blir det liksom... Likt forhåpentligvis. Da slipper vi torches, for det er jo veldig stygt. Og når det nå kommer sånn...
Og hvis det ikke er nok sand, så blir jo det addet seinere. Men i alle fall at det kommer sand, så blir jo nesten disse borte vekk. Så jeg tror at det funker veldig, veldig godt. Og det er veldig koselig å få i gang butikkene. Selv om det er bare en dyregreie, for at det kommer til å bli flere butikker med dyr her. Det er liksom en av planene. Og at jeg vil ha de samlet. Just in case you know what, så gjør jeg det sånn. Og så skal vi uansett ha bort disse her. Så jeg tar bort alt sånn. Det er derfor det er så deilig. Jeg tror ikke jeg har addet noen ting her. Dette er nok nature kind of things. At vi gjør det så best som mulig, for da må jeg i så fall adde... Eller hente mer sand senere. Det er jo bare hente, egentlig. Jeg tror jeg vet hvor det finnes også. Så det er ikke så noe stort problem. Ja, her gjelder det å huske på mobiltelefonen sin, altså. Yes, så hvis ikke det skjer nå... Ja, det tror jeg ikke. Så skal vi nok finne på det og gjøre det, ja. Sorry meg, liksom. Sånn. Det blir noe liknende denne gangen. Det hender jo at vi inspirerer hverandre, eller hverandre. At det er ikke så lett å gjøre seg veldig annerledes. Men jeg skal prøve å gjøre en litt egen start på dette her. Noe av tingene er jo det samme, men ikke alt. Hun lagde jo hus til dyra sine, så kanskje jeg gjør noe liknende. Men da kan det hende at det blir av en annen type, jeg vet ikke helt. Det er en veldig bra idé, det der. Synes jeg. Det faktisk ville lage et hjem til kaminen sin, eller kaminen sin. Så når jeg nå har kommet på en pris, så kanskje jeg vil ønske å jobbe for, hvis jeg ikke allerede har da, nok penger. Det kommer dessverre til å bli litt dyrt på grunn av at de har reist så langt. Det er liksom, det er sånn som skjer. Jeg tror det er helt ok. Nå skal vi jo finne på, for hun gjorde det veldig fint. Det blir litt grann vanskelig ikke å gjøre noe liknende, tror jeg. Vi må jo liksom få det til at lampene ikke blir helt tullruske. De ikke passer inn, liksom. Sånn, og da skal vi selvfølgelig finne på å ha dette her. Jeg vet det er masse bøkker jeg ikke fanger opp nå. Jeg hører selv at min energi ikke er helt som man skal i dag. Men er det det som skal til for å få meg i vei, så ok, liksom. Så det har kommet til å bli vann som addes her. Så blir det vanlig greie borte her. Ja, det er klart å ha et hus til det, det er jo det som er fint. Spesielt når jeg er på et sted som dette her, så må vi få lov til å få litt grann ly. Mener noe jeg. Og så kommer det kamelier hit senere. Jeg tror ikke det nødvendigvis blir gjort i dag. For da skriker tiden knapp tid. Det der har han dog ikke tid til akkurat nå. Nå har jeg vært over en uke hvor jeg bare ikke har hatt noe spesielt å gjøre. Det er så deilig. Men så er det klart at sånne dager treffer mer og mer. Jeg skulle ha gjort mye av disse tingene her dagene før, men har ikke hatt energien til å komme meg ut og gjøre det jeg skal. Og da blir det selvfølgelig en slags opphopning av ting som trenger å gjøres til slutt. Og det er det som har skjedd nå. Så ja, det må altså gjøres. Det er liksom in real life som liksom ringer på døren og sier «Hei, du har ikke glemt meg vel. Du er bare nødt til å gjøre dette før det senere uansett. Du vet det, blablabla.» Så ja, det er ikke sånn visse ting. Det er bare ting jeg trenger å gjøre hjemme til sånn. Yes. Og da skjønner jeg jo at energien kommer ikke til å bli igjen nok til at jeg orker en stream i dag, men det tar jeg igjen senere en annen gang. Det kommer til å gå skikkelig ok over dette. Det er muligens at det er nok sandvitten sand her i dag. Ikke i dag, men her. Og så var jo, nå har jeg jo med bambuska, at jeg kanskje lager et liknende hus der. Ikke på hennes måte, naturligvis, men noe liknende. Sånn. Og så skulle jeg aller helst ha addet i vannet sånn. Og da tror jeg vi bare skal... Å ja, jeg glemte at det har jeg med meg. Så vi gjør sånn. Det gikk bra.
Så da gjøres det noe om hun er AF av som K. Da tror jeg vi til og med skal gjøre sånn inntil videre. For da har jeg liksom det her å rytte med. Det var sikkert en idé med det, men jeg er veldig usikker på om det blir noe. Og så må vi bare finne... Mitt adda vann er jo veldig behjelpsom på den måten. Sånn. Må vi hente to da, selvfølgelig. Så ja, det er veldig liten plass, og jeg blir ikke ferdig med detaljene i dag, tror jeg. Det er meningen at det skal bli litt grann flere detaljer, så vi begynner der bare for at det virket best. Så her er litt lightning rods her. Ja, her er det pure survivor. Vi har weather on, og nå er det jo fireticks on. Det er kanskje ikke det viktigste, men det er ikke noe teleporting, så dette er jo bedre også. Jeg vet ikke om du kan ha de spesielle mapsa. Men absolutt ikke en map som viser hvor alle typer mobs befinner seg, strukturen finnes der. For meg så er det veldig cheating på den måten. Du må liksom ikke lete opp hverken biomes eller noen ting. Det er bare at du ser alt på kartet. Ja, det er jo én ting. Men å ha weather off, det føles litt sånn kjedelig på den måten. Ja, det kjennes dessverre for min del da. Ikke helt vanilla. Så jeg liker jo å gjøre ting i vanilla style. Som betyr jo en del at jeg vil ha det sånn og sånn. Jeg skal se om det faktisk passer inn å gjøre det sånn her, for det var vel det som var tanken. Det ser litt rart ut, men da blir det mine kind of style on this. Så jeg tror vi går for den, jeg faktisk. Ja, stemmen er like uform, hvis man kan kalle det det, som det jeg er. Så jeg tror virkelig kan høres at det i dag er ikke dagen. Å våkne opp til denne dagen på den måten jeg gjorde det. Bestemte jo egentlig hele dagen, dessverre. Og jeg har ikke fått solt meg, for at min døgnrytme har jo fordreid seg 150% den galne vegen. Så dette der. Må vi finne noen ting? Ja. Det er vel det som er på han, eller? Ja. Så da blir det sånn og sånn. Og så er det jo ideelt hvis det kunne bli noe annet oppå der igjen da. Og da undrer jeg seg på om det blir nok til å gjøre dette her. Sånn. Det var alt jeg hadde da, tydeligvis. Så vi får se. Hvis det er trappet, så har vi et jækels problem. Nå får vi se om vi kan løse det på et vis. Ja, det visste jeg ikke. Ikke noe, liksom. Ja, så får vi se. Skulle gjerne hentet en kamel også, naturligvis. Og gjøre sånn i det minste. Jeg tror vi skal gjøre... Oi, der skal vi selvfølgelig foran her, sånn at jeg forstår... Selv om ikke alt blir gjort i dag, for det tror jeg ikke... Så er det veldig greit at dette blir... addet senere. Det er nok planen å gjøre det litt sånn. Så skal vi ha noe annet der, kjenner jeg. Så da blir det liksom koppangen en style likevel. Oi. Å ja, jeg vet ikke hva jeg gjorde. Kanskje jeg var... Noe sånn skulle det bli. Sånn at jeg forstår at ja, det er det du vil. Det mangler jo en greie som jeg ønsker her, dessverre. Men alt dette får bare bli gjort senere, sånn at jeg ser å komme meg i vei. Ha det, venn. Ha det bra. Hyggelig å se deg uansett. Så skal vi ha sånt her uansett. Og så er det veldig ideelt å hente inn kaktuser i sommersengen. Sånn at vi driver og bare planter en plass. Det var visst som... Nei. Der er det sånn. Sånn at det er liksom utenfor her, så sier seg selv at der skal det være maten dere sover i. Så jeg skal hente kaktus og få det hit. Så den siste ting vi gjør er å hente kamel og litt grann sånne her etter hvert. Det blir kanskje én kamel, that's it, og så blir det flere senere. Jeg lover. Så vi skal altså hente kamel på vårt beste. Det kommer til å bli veldig kinky situation.
For at å ta mine portaler med de portalene jeg har, det fant jeg ut, det funker ikke. De er for store. De driver og dør der og greier. Se der, jeg visste nok at de lammedyrene skulle finne vegen hit. Så vi skal altså hente eit dyr, og that's it. Da vet dere hvor inspiration kommer fra. Det er ikke spesielt sted, men forhåpentligvis så skal det se spesielt, ikke spesielt, men interessant ut. Og vi måtte ha mer uansett. Så jeg kan jo på sett og vis ta med de likevel. Men jeg skal huske på å ta med, for det er morsa ikke, ser du. Det er litt traktors. Jeg vet at det er lure fakseri der. Det er ikke så mye koppang jeg har av russins rute med. Du skal finne på å ta med dette her. Det er helt ok. Så skal jeg ta med det der og prøve vårt beste senere. Så skal vi hente dyrene da. Et dyr om gangen. Så vi skal, nå kan vi ta en portal, og så blir den lange ferden til måneden sitter uten at disse dyrene setter seg fast overalt. Så det spørs da om jeg klarer å få dem videre i livet. Så vi kommer til å ta denne rideturen. Og så er det ikke klart det uansett. Ja. Det er veldig synd at det ikke starter opp nå, da. Så vi skal ta en portal herfra, så blir det i hvert fall litt grann shortcut. Men det kommer til å bli en skikkelig utfordring å få en dyra hit. Sakte men sikkert. Begynne med ett dyr. Da har jeg liksom litt senere så mange dyr å hente. Så vi skal ned i Nature Village og hente vårt dyr. For det er i nærheten av alpassen. Hei, jeg glemte at du gikk løs, jeg lille kompis. Mine dealers, noen ganger så kjennes det veldig ålreit av sine egne dealers, altså. Så man slipper liksom at, ja, jeg låner din farm, og da må jeg betale. Det er greit nok, men hvis du føler at nå er renten tung for det, eller ikke har noe å betale for, så er det veldig greit å ha egne farm. Sånn. Skal jeg opp dit. Det er selvfølgelig smålager på et sted som det er så mye liv. Og da maker det jo sens, for her er det levende villagers. Det er en halvautomatisk farm der med kuer. Og da maker det sens at det er litt grann lag. Men det er jo ikke noe heavy lag for eksempel rundt omkring her på den måten som det er i Mountain City. Jeg må selvfølgelig ha sædel. Jeg håper at noen av dyrene faktisk har en sædel på seg. De skumle lydene er ikke annet enn dyrene selv. Vi skal finne på å ta med litt sånt. Da har vi det, liksom. Så skal vi sjekke om det finnes saddles her. Ser vi at jeg har bridet opp dyrene ganske greit. Ja, så da har vi alle på et saddle. Nytter ikke å prøve å få med flere her, altså. Se her, ja. Kan dere... Beklager, vanligvis gjør jeg ikke sånn, men hvis jeg ikke gjør det der, så får jeg ikke ut dyra på noen måte. Kan du også vennligst flette røven bort? Eller så kommer jeg meg ikke ut, liksom. Men hallo? Sånn. Er meg aramigad. Jeg håper at de heales med tiden, altså. Sånn. Skal vi prøve å få dette skvære dyret i vei. Med incoming night og everything, så nå får dere virkelig se hvordan man skal komme seg til Mountain City fra dette stedet. Det går an å sprinte litt til de blir sliten, og så tar det en stund før de vil igjen. Akkurat nå så gikk det greit. Vi flyr feil vei. Skal prøve å sove her da. Og fort nok til at villagene ikke ødelegge stedet sitt med for mye folk. Så. Ok. Det er litt vanskelig å se noen ganger. Det kan gå litt tregt når de ikke er i sprinthumør. Men nå ble det i humør. Skal vi se hvordan dette kommer til å gå. Det er faktisk veldig morsomt, synes jeg også. Og ri en kamel. Det er bare litt kinky situation å få det igjennom. I levende livet, da. Så når vi endelig har fått det hjem, så er den største vanskeligheten allerede blitt gjort. Det er rart det blir sort. Det er egentlig veldig irriterende. Å nei, det var greit som før.
Å nei, nå dør den. Nå tråkket jeg på O hellige, som ikke lenger fungerer. Eller hva? De brukte jo Kanskje fordi jeg ikke direkte tråkket på den. Greit, så vi skal igjennom gamle fortet mitt til mitt eldre fort, og så skal vi igjennom uten å drepe dyr på For du vet, jeg har jo gitt meg Donny til en kamel, så dette er en vei som jeg har tatt før. Denne gangen var det kanskje mer smertefritt, eller Skal vi liksom prøve å finne en vei som går Sånn er det nødt til å bli, da. Vi er nødt til gjennom fortet mitt. Bare gammelt og nytt for å komme oss dit vi skal. Og her ligger det fordi det nå er det plutselig masse dyr her. Litt overalt. Spredt overalt. Og så er det folk, og så ser du at det er sånne dyr her. Så her maker det veldig sens at det lagger, men det er likevel ikke veldig heavy lag. Det vil jeg absolutt ikke si. Jeg ga ytterligere to pandadyr til Madonna 91 i dag, siden den ene døde på sin ferd. Jeg skal se hvordan skal vi komme vårs til Mountain City. Da tror jeg åpne her. Så det er jo litt gøy å ride disse merkelige dyra. Siden vi skal dit igjen, så kommer vi til å gjøre det samme igjen. Men bare finne kjerkevillagen her nå. Pass på at det ikke detter opp i noe teitull. For da sier det meg jo at jeg er på riktig vei. Så i stedet for å bryte av til hennes japanske sted, så skal vi nå ordentlig inn i Mountain City. Da dette er jo en natursti, og skal si, en vei som ingen er så veldig vant til å se. Men nå er vi i ferd med å komme oss til Mountain City. Så fort vi ser Madonna 91s hus her, så skjønner man jo det. Før så gikk det ikke an å sprinte like ofte med dyret ditt, så hadde du først gjort det, og så begynte å gå igjen, så vil den ikke sprinte igjen. Så dette tror jeg er noen ny ad. Den gjør kamelen litt grann behagelig, muligens, å ride. Her gikk det sånn på hengende hårstrået. Oi, ori, og det er selvfølgelig Da ble det litt tull i vellingen vår. Og da er det veldig fint å ha en vei og en sti som forteller deg hvor du skal kunne gå, at det tar deg med til et sted. Så vi tar dette ene dyret, that's it. Og så får vi prøve å lage det huset, kanskje, hvis jeg rekker det. Ja, det tror jeg. Som på hengende pelsåret. Der har jeg venner, nemlig. Det jeg glemte å vise, er at jeg gjorde om dette stedet. Det skal få et tak, men det har fått et gulv. Mine kjære, søte venner. Dere vet at jeg aldri klarer å si nei, spesielt til Patrols. Fordi de er så spesielle. Jeg liker å ha muligheten til å besøke dem i fred og ro. Hvis de syns det er greit, liksom. Så er det veldig gøy. Det er en bedrock-ting. Jeg vet ikke om det er sånn på Java, for jeg har aldri sett folk deale noe særlig med sånne folk der. Hvorfor går du baklengs inn i fuglekassa? Herregud, dyr. Det var visst vanskelig. Å ja, det var noen som dytta deg. Ja, det skal ikke mer til enn det. Altså, det som er så rart med disse kamelene, er at det er et dyr i veien, liksom. Så er det liksom akkurat nok til at Ja, det går ikke her, vet du. Det er altfor tjukt dyr. Vi må finne rundt om veien. Det går vi muligens an, det også. Det var ikke så jækels godt den hoppa, da. Det er jo det de sier, at den skal hoppe så langt og greier. Kanskje de gjør det når det er et hull. Jeg er litt usikker. Det så ikke ut til å hjelpe så mye. Og så fort du finner dette vannet, så er jo det helt tragisk kan være. Så hvordan skal vi få dette dyret opp? Det er ikke som hester, da. Gudskjelov, så hadde det blitt hivd av for lengst. Så nå kommer drittens trær. Det kommer til å være sykt vanskelig å få dette dyret dit jeg vil ha den. Og så at den stikker av i samme rekjengen. Det er jo alle dyr. Så da er veien for smal, så det ble ikke så lett å ta med
store dyr. Og selvfølgelig, da tok hun med seg sin røv og gjorde sin kamelgrei. Det er derfor det er så vanskelig å ha med disse dyra å gjøre. Det blir sånn, oh my god, is it really like this kind of thing? Er det muligst? Og selvfølgelig, hvorfor ikke litt regn i tillegg? Bare se når du kommer hit. Vanlige dyr bare, ja, vi kan gå gjennom, men kameler? Oh my god, her kommer ragen, vet du. Snikende sin. Du tvinges å drepe dine vakre trær. Vi skal få det til. Vi har jo en annen side av Mountain City, og det vet vi neste gang, at det går ikke an å ta denne vegen her. Og da kommer jeg til å gå rundt det senere, og det er jo heldigvis mulig. Vi har jo bilveien vi kan bruke og sånne ting. Her er jo modellstedet som dere vet om. Det blir sikkert en sånn halvlang video. Ja, det blir sånn en gang blant. Jeg tror det gjør opp for at det ikke kommer til å bli stream senere i dag. Vent litt, så skal frustronen virkelig få gjort sitt snart. Sånn. Kommer så vidt frem, heldigvis. Da har vi første dyr på plass, og skal vi selvfølgelig gi henne et hus. Man ser jo at det her er det vedder om, så her regner det jo med et selvfølge. Og så gjør vi sånn og håper at dyret ikke har muligheter å dra i vei. Så vi skal ha sånne. Så tjukke dyr heldigvis at de ikke går dit da. Så vi skal ha litt sånt her. Så skal vi ha en del sånne der. Vi skal ha mere. Kanskje også litt sånne der. Om hvor og selv. Og så ser vi da nå hva jeg får til. Så jeg tror vi skal ha huset deres. Eller en sånn der, hva heter det? Jeg vet ikke helt hva det heter. Men sånn at de har et sted å sjekke. Ja, ly. Søke ly. Og det må jo være en viss størrelse på det. Det ser jeg jo med en gang. For at disse svære tjukke dyra skal få plass. Så vi skal nok gjøre det sånn. Bruke deg til å komme opp. Jeg tror det må ha en viss høyde på dette her. Sånn. Ha det, gutt. Det brydde jeg meg svært litt om. Ja, så ting forandrer seg. Ja, det er klart. Skal bare gjøre sånn. Sånn at de kan søke liv hvis de vil. Og så håper jeg inderligst at det er nok der da. Vet ikke hva dette ble, sånn stand, ja. Jeg skjønner veldig godt at dette er en gøy måte å gjøre det på. Hvis de kommer hit nå, så kommer de til å dø, stakkars. Vi skal gjøre det så trivelig som overhovedet mulig for disse dyra. Jeg vil ha litt sånn her, just for fun. Det kan hende jeg fullfører det etter hvert. Skal vi se her. Det var noen ting som sa plopp. Ja. Så får det faktisk bli et sånt der. Gjøre litt sånn. Passe på at det blir sånn også. Da kan vi like så godt gjøre den der som en grei. Sånn. Da kommer det til å bli noe annet her, i tilfelle man lurte på det. Jeg må ha litt slaverunis. Først må jeg finne veien og se som han koser seg. Vi skal gjøre dette. Ja, jeg ser det. Er det sånn bråhast? Er det greien som må gjøres i dag? Da vet jeg ikke helt om jeg gidder. Men hvis det blir en grei, så... ok, da. Ja, jeg skal ikke... jeg hater å skynde meg grei. Har ikke lyst til å gjøre noen ting. Det er bare så lat som det, liksom. Nei, nå ble det sånn der også. Det har jeg fordømt nok. Ikke tid til. Vi skal ha et lys som ikke ser ut som andres flomtevis. Da blir det halvhøyt opp under her. Så
Sånn blir det da. Da må vi selvfølgelig gjøre om dette igjen, men da blir det sånn. Må vi se at det ikke er en sånn type problem her. Og det var det, så da må vi ha et lys der. Jeg har ikke mye mer lys, så det får jeg eventuelt fikse på senere. Og så skal vi selvfølgelig ha fullstendig sånt her. Men jeg skal huske på å sovne bort natten. Se der, ja. De er artige dyr, da. De ser litt rare ut, men de er artige. Det er de. Antrien, ser jeg bare. Jeg tror det går sånn akkurat greit for vårt kjære dyr her. Et par til av de, da. Se hvordan ble det ikke gjort. Sånn, og da blir det jo skikkelig sted for de, men at de har en annen mulighet for å gjøre dette her. Hva pokk som hendte her? Det vet ingen. Noen ganger, altså. Noen ganger. Altså at det ble gjort sånn der. Da blir det liksom artig Peders plass. Litt sånn. Ikke fullstendig firkantet overalt. Se der, ja. Nå er min så søtt. Så vi skal finne på å sette sånne her der det går an. Gjør litt sånn bare. Og der skal jeg trodde det kom inn på en annen måte. Ja, sånn blir det når du er vant til å streame. Begynner å se ting som ikke finnes oppi et hjørne. Akkurat sånn her, ja. Så dyret her må jo få lov til å ha ordentlig mulighet for å gå rundt. Jeg undrer på om det er plass til å gå rundt her nå som jeg gjorde det der. Det ser ikke sånn ut. Nei, se her, ja. Problemet der er ikke det jeg trodde at det var. Det er dette, altså. Det er det. Sånn. Spørsmålet kan ikke komme seg gjennom. Kommer seg gjennom der, så er det greit med noen få. Så da har vi liksom dette her. At vi skal faktisk gjøre en sånn der ting. Det virker som det er det vi skal ha her. Og ikke sånn, men sånn her. Da kommer ikke dyret seg dit, selvfølgelig. Da blir det litt sånn der. Jeg tror det er veldig greit. Vi skal ha litt flere sånne sandvitten-greier. Sandvitten-sandtings. For da blir det sånn her på to av stedene. Og så blir det selvfølgelig en sånn. Hvilket betyder at denne er nødt til å gjøre sånn. Men jeg tror det er all right. I stedet for her. Og da har du liksom litt beskyttelse der, sa vi. Jeg tror vi skal gå så langt at vi har litt beskyttelsesvegg i sånn. Det ser ut som det man har til hestene sine. Jeg undrer svagt på om vi tar bort den der, sånn at vi kan ha en fullstendig vegg der. Så ser jeg med en gang at jeg har sånne. Da må de gjøres den andre veien. Se om det funker. Luftesystem. Her vil jeg gå. System der. Det var ikke så veldig fint, dessverre. Det passet ikke inn. Det er det som er greia noen ganger. Det er ikke bestandig det er fint, sånn som man håper kanskje at det skulle være. Så vi får ha noe annet der. Vi får ordentlig luft. Ja, sånn litt grann til. Ja, det blir alltid for mye sånn. Se der er dyret vårt. Koser av seg. Vi skal gi det noe annet også. Det. Så jeg er veldig usikker. Nei, du kan ikke ha det sånn, for da kommer ikke disse dyrene seg inn dit de skal. Så da har du det. Du har litt. Du har akkurat nok lampos til at det ikke er et problem. Så da er det helhetsbeskyttelse for dette dyret. Så kan jeg ha en liten til der som en grei. Så skal vi hente en sak til som
utgjøre hele greia. Det skal vi hente nå. Og siden det ikke er klart ennå, så kommer det ikke opp noe pris i riktig enda. Ja, sånn blir det på verdens tregeste dag. Enten eller andre. Så skal vi gjøre noe nå, så må koppongen i vei veldig fort. Fordi den over 18. Det er that's the thing. Da skal vi selvfølgelig ha sånne her. Og da skal jeg huske på, hvis det ikke allerede er gjort. Jo, det er gjort. Greit. Tusen takk for den. Hjertelig tusen takk for at dere så på denne videoen. Gjerne trykke på like-knappen. Subscribe. Slå på notifications og gi en kommentar. Så, også, ja, blir det ingen stream i dag. Dessverre. Det kan hende det blir i morgen. Hvis det ikke, så blir det muligens dagen etterpå. Her må vi skifte taktikk, så vi ikke sier kabum. Balabong, balabing. Balabing, balabong. Balabing, bing, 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 bing. Jeg vet altså ikke hva Camille heter i Unreal. Så her velger jeg bare å sette inn sånn her. Da må vi bli så dyret ikke trasker ut igjen. Nå kommer den jo selvfølgelig til å umpa lumpa der. Så vi må nok ha verdens laveste sett med høy, for at dette er jo stort liksom veldig lett for å ta turen ut igjen. Så vi får bare gjøre en tynn stripe sånn her, sånn at vi ikke tar turen ut. Får vi heller gi litt mer inne der. Som for eksempel i stedet for å ha sand her, så går det an å gjøre på en annen måte, som gjør at det ser litt mer hjemmekoselig ut. Det skal forestille en annen type strø, hvis folk klarer å se for seg det. Da blir det sånn her i stedet for. Da synes det liksom at det her ligger liksom litt høyballer, sånn som det. Sånn. Da synes jeg at det der ligger det noen ting. Og så kan du selvfølgelig få en sånn en. Men jeg vil ikke ha noen til å dreppe seg her. Så da ble det en sånn type grei. Jeg tror da at det er på tide å si farvel. Så hjertelig tusen takk for at dere så på denne videoen. Så synes vi igjen snart. Ha det bra, folkens. Take care. Ha det bra. Ha det.